Her er jo bildet som ofte blir omtalt som er fra Sydpolen. Damene som står og poserer og ser utover de store hvite vidder. Det som er gjort med dette bildet er at de har retusjert bort Nesodden som ligger her. For dette bildet er tatt der nede. Da står han på steinen der. Og så skuer han utover Bunnefjorden. Så det er til og med i Amundsens siste egen selvbiografi, så skriver han at han er i Antarktis eller i Polarland. Så han lar liksom løgnen leve videre. Dette er altså tatt her ute.